andre plakaten av meg nederst. Det måtte du legge inn. Du må gjøre noe. Ørjan, med skjegget. Jeg litt usikker på, han har vært I Philadelphia, og jeg litt usikker på om det skjegget litt sånn Amish-inspirert, eller om det fra Løkka, for han bor på Grønløkka. Snakker du om han da? Men der han. Det her som, det som om han på 70-tallet. Kom hit! Det var veldig gøy! Det var litt gøy! Ah, tann så gjerne! Har du lyst til å prøve? Nei. Men kjenn, det onanering på 70-tallet. Ikke gjør det! Ikke! Jeg levde ikke da! Ja. Det noen guttegjenger her I dag? Alle ute med kjæresten? Det gøy når gutta skal ut på byen, for da sier alltid damen sånn, kos deg, men sånn, ikke sånn, kjempe mye. Ja, det gøy da, ikke sant? Men husk at det sitter noen hjemme som plutselig kan hate deg veldig mye. Og gutta greie når vi på byen, for jeg sånn... Ja, først så skal vi på sånn stand-up-greie. Ja, og etterpå så skal vi spille sånn shuffleball, og... Så drikke 8 øl, og... Jeg skal ikke hjem før 2. Mens dere jenter, når dere på jentekveld, det noe helt annet, altså. Hæ? Singen ikke singen, trus har ikke truset, ta meg. Ta meg! Bente har aldri fått orgasme før I dag. Skal vi hjelpe Bente med det? Faen, det mener jeg, Bente, ass. Det fortjener du. Ja, hvis du har lyst til å ligge med hans svenske bartender, så gjør du det, ass. Du kan bare si til Halvor at du sover hos meg. Dere noen svin, altså. Og så har dere med dere sånne svære vesker som står overalt der med sånn utro-kit. Ekstra truse, ekstra sokker og ekstra BH. Jeg sikker hvis dere går ut 16. mai så tenker dere sånn, vet du hva, jeg tar med bunad, jeg. Ja. Jeg har jo da hatt kjæreste I 10 år, og det jo... Dritt gøy. Skikkelig spennende, da. Det som fordel da, etter 10-11 år da, at vi krangler ikke lenger. Eller vi vil si at vi småkrangler hele tiden. Hjemme hos oss det litt sånn som I Midtøsten litt anspent. Vi noterer, registrerer og tar opp ved passende anledning. Forleden så våkna jeg av at, for hun da A-menneske, jeg da komiker. Så våkna jeg at hun pirka meg på skulderen. Og det var ikke sånn kosepirking, det var sånn som dørvakt pirker kvart over fire pirking. Og så gløtte jeg opp på henne, så står det med en majonespose sånn, så sier hun, det du som har klippet denne? Svar for helvete! Og så tenkte jeg, skal jeg komme ut av dette majoneskapet, eller skal jeg bare skylde på han 6-åringen? Så sier jeg, det jo guttungen, han helt idiot, sa han. Han kan jo ingenting. Og så sa hun en ting som dere jenter ofte sier, nå var det nesten så det begre rant over. Og det begre. De første 3 årene I forholdet så lette jeg etter det. I skuffer og skap. Helt til jeg skjønte at dere har det jo bare her inne. Det jo aldri halvfullt.
Det ligger jo og skvulper hele tiden. For vi har jo arvet begeret til eksen, ikke sant? Så sa sånn, her er begeret, lykke til, altså. Rimelig... Føkka det rimelig bra til her, altså. Velkommen backstage. Her har vi Jonas Støme. Han konferansier og leder av hele julelatter-showet. Bak deg så har vi Christian Mikkelsen. Moromann og jøgleren, en jovial... Artiper. Det folkelige alibiet I showet. Da det folkelige, altså. Det folkeligste I julelatter. Innerst her ligger... Paint me like one of your French girls. Sånn setter vi og koser oss, da. Jeg vet ikke hva som går nå når du sitter og ser på deg hjemme I stua, men håper du vil være med og selge på julelatter. Bli med! Jeg heter Ola Svarstad Ulland. Da vet du hvem moren min Jeg lov til å le. Jeg sønn av tidligere KrF-leder Valdar Svarstad Haugland. Ja. Ja, oi, det er en reaksjon jeg aldri har hørt før. Wow. Jeg har selvironi på området. Skjøt ikke gullfuglen akkurat. Det var kanskje faren min som ikke skjøt gullfuglen. Skjøt vel mer kråka, vil mange si. Nei, men jeg veldig glad I min mor, altså. Det er veldig mye humor med henne. Hun var jo politiker I 15 år. Og likevel så den mest kjent for å synge La det svinge på den store klassefesten. Da. Og når dere ler, så vet jo ikke dere at jeg bare får vonde minner fra da jeg var liten, og det var mørkt, og mamma skulle synge nattasang. Og... Jeg lot som at jeg sov. Kan du skulle komme opp trappa? Olav, jeg har logget en ny nattasang til deg. Nei, mor. Jeg søv, mor. Jeg hørte noen sa at det betyr at du visste søver, kom jeg! Og sangen hadde laget også Når Jesus har lagt sine 12 disipler Og les noen ord fra Bibelen Å oh, ja, Gud! Uff. Nei, det er jo veldig mange fordeler med å være født og oppvokst I et KrF-hjem også. Moren min veldig lett lurt. Og... Veldig lett skremt, ikke minst. Jeg husker på Halloween så pleide jeg alltid å kle meg ut som Darwin. Men jeg var født og oppvokst I denne familien, så jeg kristen selv også. Det jeg. Men slapp av, det blir ikke sånn kjedelig kristen stand-up. Jeg kristen, men jeg veldig badass kristen, altså. Ja, men jeg driter I det, liksom. Jeg gjør det. Går I kirka når jeg vil. På tirsdag, jeg der, bitch. Ja, men jeg badass kristen. Jeg er så badass kristen at jeg kan snakke for Jesus. Jeg så en jente I gang med en t-skjorte der det stod «What would Jesus do?» Og jeg bare «Ikke deg, bitch!» Ja, men jeg driter I det, altså. Jeg ber når jeg vil. Jeg ber for hvem jeg vil. Jeg ber for folk som ikke vil bli bedt for engang. Hva heter du? Åge. Åge. Boom! Just been praised! Jeg jo sånn imitasjonskomiker, vet du. Ja, men du god til å imitere igjen. Ja. Gi meg, da. Nei, det bare en du kan. Det er han på gaten. Staff? Nei, ja. Geir Lipsa. Geir Lipsa. Ferdig. Du kan jo gjøre det ganske bra, Lipsa, du også. Ja, ja, vi gjør det samme. Takk for I dag. Mine damer og herrer, gå bananas for Jonas Bergland! Ja! Hei, hei. Kan du fortelle litt om meg selv? Jeg heter Jonas, og jeg fra Holmlia. Det et lite uland rett sør for Oslo, med en 10-12 000 innbyggere, for det på par hundre forskjellige nasjonaliteter. Så det blir veldig fort dårlig stemning der. Hvis du sier til folk sånn, hei, hvordan går det med deg? Sier du sånn, hva problemet ditt? Så sier jeg, slapp av pappa, det meg, sønnen din, herregud, må ta det rolig. Pappa opprinnelig fra Etterstad, som et annet sted på Oslo, så han flyttet til Holmlia, så han lagt om dialekten, for han utrolig opptatt av integrering, så han... Kan si sånn, Jonas, gutten min! Og jeg bare, ja, hei. Og så sier han, kom og sett deg på fanget mitt. Jeg bare sånn, jeg over 30 år, jeg skal av der du også. Ser dumt ut. Men dere burde da ta en tur til Holmlia, det et spennende sted. Dra inn på butikken og spør hvor de har leverpostei. Så sier de sånn, ja, leverpostei, bli med her, sånn skal jeg vise deg. Så bare
Ja, sånn til å ha på brødskiva. Ja, ja, brødskiva. Så du får narkotika uansett hva du ber om, da. Så det Man skulle jo tro at jeg har blitt utrolig tøff av å vokse opp sånn sted. Det ikke riktig. Jeg langt over gjennomsnittlig feig, og det merket jeg veldig tydelig en gang jeg skulle ut og sykle. Så kom jeg bort til sykkelen min, stod en kar og stjal sykkelen min, da. Så jeg ble forbannet, så jeg sa, ikke stjal sykkelen min, da. Og så på meg sa han, jo, det skal jeg gjøre. Og så... Så jeg ble sur, da, så jeg sa, vær litt forsiktig, men i hvert fall, da. Det i hvert fall tross alt min sykkel. Men selv om jeg veldig feil, så prøver jeg å ta litt initiativ og være på hogget. Så en fyr som ble frastått lommeboka sin i Oslo sentrum en gang, så ropte han sånn, stopp, typen, tenkte jeg, han skal jeg faen meg ta. Jeg har ganske bra kondis og jogger en del og greier, da. Så jeg begynte å løpe etter han, tenkte jeg, og så begynte jeg å ta han igjen. Tenkte jeg, å, kong, jeg tar den. Når jeg tar den, da skal jeg... Hva skal jeg gjøre, da? Altså, han kriminell, jeg kan jogge. Veldig feilfordeling av egenskaper her. Så jeg prøvde å gjete han tilbake til han som eide lommeboka. Beina rundt i byen og skjermen rundt. Det var jo dritvanskelig. Så etter et kvarters tid tenkte jeg, her gidder jeg ikke mer. Så jeg løp rett forbi og sa, dårlig kondisere. Og så bare beina går. Så det var en gammel kompis fra Holmlia, faktisk. Så det var hyggelig å se han igjen, da. Gullkjortsen, og da blir det alltid bra. Det så spesielle anledninger, det fordi dere skal filme i dag. Så tenkte jeg, ja, men da skal jeg i hvert fall ha på gullkjortsen. Og så det sikkert mange som sitter der hjemme og tenker sånn, åja, han har sikkert et veldig kult nummer på det med gullkjortsen, og det er en veldig stor greie av showen hans. Men det det ikke. Det bare at jeg synes det ganske kult med gullkjorts. Nå, akkurat nå, så ser jeg ut sånn som jeg vil i livet. Nå har jeg gullkjorts. Jeg har hvite tennissokker, og jeg har en hvit t-skjorte, som er yndlingst-t-skjorten min, for den lang nok. Og så har jeg en sånn topp oppå hodet her. Det sånn jeg vil se ut. Vi der, ja. Jøss. Yes. En gang til. Who let the dogs out? Ja, deilig. Så lenge folk bjeffer til meg, så jeg der jeg skal være. Ja, men jeg det. Og det digger jeg. Det så kult å komme her. Jeg litt overtent. Jeg beklager det. Det sikkert noen som føler nå at jeg bare fyker over huet på dem, liksom. Ja, men det du bare, ja. Ja, men det sånn, ja, men jeg gjør det. Det typisk meg. Jeg kommer alltid inn feil i settingen. Det var sånn der, fy faen, har noen sittet på hånden og føler hun manere fordi det digget, han død, og alle bare, hva faen er det du snakker om? Ikke sant? Akkurat som dere nå, hva er det du snakker om? Det passer jo ikke inn nå, ikke sant? Det det jeg mener. Jeg gjør ting. Jeg er ikke på deres level, men jeg vil at jeg skal være med på mitt level nå. Det high energy, dette et lokomotiv, som man går med energi, ja, inn der. Jeg kan ikke så mye om lokomotiv, men det en slags lyntog, da. Eller sånn Bergensbanen, jeg vet ikke, men det liksom sånn... Sånn der tog, da. Men jeg skal stå her, nå føler jeg liksom sånn... Jeg må si det også, jeg utdannet sykepleier. Jeg det. Det flere sykepleier i salen? Det? Så jævlig kult. Woop, woop, søster Lars her. Ja, men hyggelig. Jeg her liksom heimlich, himmler, alt det greiene der, jeg kan det. Liksom sånn, jeg er også sykepleier. Og det jævlig kult, jeg får alltid applaus når jeg sier at jeg sykepleier, for folk blir sånn der, sikkert litt sånn, jøss, du det? Men så kommer den der, fy faen, så bra at du sykepleier. Du redder liv og greier, og fy faen. Men bare informer om det, latter. Jeg redder ikke liv. Altså, det jo legen som redder livet. Altså, hvis noe skjer her i dag, og dere tror at jeg skal redde, ja, du må for Guds skyld rope til en lege. Altså, hvis dere vil bli redda, altså, jeg kan bistå med masse, men jeg kan faen ikke redde livet deres. Altså, rop etter en lege hvis noe skjer, men det alltid en eller annen idiot som roper etter en sykepleier. Og det en som har dritig på seg, og så må jeg vaske. Altså, det det. Ja, men det det alltid. Altså, det alltid en eller annen som bare sånn, jeg trenger sykepleier, og hvis du hadde reist opp og trengt sykepleier, fy faen, det mener jeg, masse yrkestolthet. Jeg hadde vasket deg noe så jævlig.
Hvis du hadde reist opp, jeg bare... Jeg hadde vært, ta, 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 20 seconds, you've been washed, motherfucker! Det er sånn jeg ruller som sykepleier, da. Jeg er helt inne der, jeg er en vaskemaskin. Hva faen, du hadde vært steril når jeg var ferdig med deg. I dobbel betydning. Er dere klare for en ny komiker? Ja! Som skal være her fra Trondheim. Her kommer Ronny Torsteinsson! Yes. Hei, Ronny. Fra Sjørdalen. Be prevensjonen din, det finner jo faen ikke. Det... Det er jævlig kjipt å reise rundt som komiker, som Ronny fra Sjørdalen. Faen meg, ingen som har en forventning i det hele tatt. Det... Ingen som sitter på baksida og tenker, ja, han tror jeg er flink, ja. Vet du ikke hva navnet Ronny betyr for noe? Naturlig leder. Er det noen som har sett Ronny med lederskapsutdanning? Faen, det er ingen som har sett Ronny som en lagersjef en gang. Det... Jeg har vært narkoman i mange år, men jeg har nå ikke sniffet amfetamin på 4 år. Ingenting å klappe for, jeg tar fortsatt heroin, så det... Nei, men det som er litt kult da, med det å ha vært narkoman, det er liksom at når du er narkoman så blir det så jævla idega boble, sant ja? Du tror du er mye smartere enn hele verden. Politiet tar aldri oss. Så jeg husker vi satt oppe på en leilighet oppe på Lade i Trondheim, og leiligheten var full av amfetamin. Men politiet tok ikke oss, for vi hadde politiradio. Så plutselig hører vi på politiradioen, der er patrulje Bravo, vi venter på klarsignal til å gå inn på en leilighet på Lade, over. Og vi bare, faen, nå er noen som sliter, ass. Og så ut av ingenting, så kommer politiet inn døra, hinderen på ryggen, ned på bakken og ut i politibilla. Og når vi sitter i politibilla, så sier en kompis min, faen, jeg lurer på hvordan du gikk med dem på Lade, ass. Det er jo absolutt på tide å skåle litt. Ja, er det sånn du skåler? Mye bønder i byen i dag, ja. Hei, hei, hei. Ble banket opp etter forestilling, det kommer fint det. Men jeg kan fortelle at det er mange måter å skåle på, der som jeg kom fra, på Nordstrand. Og vi skal skåle på Nordstrand, så heter det Skål for pokker heisan. Det er ikke noe stikk under en pizza at jeg kommer fra et forferdelig møblert hjem. Min mor er veldig snobbete. Hadde hun vært der nå, så hadde det blitt fysisk dårlig alle sammen. Måtte gått ut. Ja, jeg har store deler av min barndom prøvd å ta avstand fra det snobberiet til min mor, men det blir jo ikke penger å arve av det. Så jeg jatter jo med. Og hun drikker veldig mye hvitvin. Det går med en Europall med Chablis i uken og om sommeren. Og min mor finner på nye skåler hele tiden da, for å legitimere dette såpass høye forbruket. Hun fant på en ny skål før sommeren, i våres, i forbindelse med at vi skulle åpne en av sommerrytene våre for sesongen. Den heter Hei på deg på hytten. Ja. 3 måneder fra nå, hva er det da? Hei på deg på Gjælo. Mine damer og herrer, Antonsen og Golde! Takk. Du, det er jo gjerne sånn da, og dette er jo vi klar over selvfølgelig, Goldene, at dere ser jo voldsomt opp til oss. Det betrakter jo oss som guruer på en måte. Det ligger jo i nesegrus beundring overfor våre evner og talenter, og det er vi jo glad for. Men samtidig så føler vi at vi da skylder dere å bli mer kjent med oss, så dere vet hva dere ser så grusomt opp til. Derfor har vi lyst til å lage en liten presentasjon om hverandre, og da vil jeg begynne, hvis du kan gå og sette deg bort på den der barkrakken der, så skal jeg begynne med en presentasjon av min gode venn, Johan Golden.
Johan Golden var naturligvis som barn til å spise opp, som alle små sjokoladegutter er. Ja. Og det er klart at dette var jo da før Golden begynte med smult i kostholdet. Men det som er interessant, synes jeg da, er jo på en måte, når man ser på gamle barnebilder, så er det litt artig å se hvor lik er han i dag den han var på den tiden. Og hvis man ser på Johan nå, hvis du bare kan reise opp, Johan. Hva? Hvis du ser på Johan, det første jeg tenker på når jeg ser på Johan er jo... Han har jaggu korte bein! Og da er det veldig spennende å se, har det alltid vært sånn? Eller var det sånn at på et eller annet tidspunkt så stagnerte bena og ryggen skjøt fart? Johan har aldri vært redd for å vise seg frem. Jeg syns jo dette bildet her avkrefter myten. Om at alle sorte menn er well hung. Nei. Altså, hallo. Ja. Altså, det har skjedd ting siden dette her, altså. Det har skjedd ting siden det, ja? Ja. Ok. Samme som skjedde med beina, da, eller? Nå skal det jo sies da at nå har jo Golden vokst opp til å bli en... Ja, det blir jo å dra på og si at han er direkte lekker, men har i hvert fall kommet seg betraktelig. Men det er litt sånn med Johan at jeg tenker jo ofte, når jeg ser på han, så tenker jeg alltid, har ikke jeg sett han før? Og det er klart, jeg tenker jo ikke det fordi han har vært på TV nå i 15 år. Men før det, første gang jeg møtte han, tenkte jeg, hvor har jeg han fra? Han ligner på noen. Hvem er han ligner på? Og så tok det mange år før jeg skjønte hvor jeg trodde jeg hadde han fra. Det var når jeg bladde opp i et album. Så så jeg at han er jo clean lik han, mannen i Tønna i Asterix. Det er jo han. Johan Golden, min damer og herrer. Takk. Det var informativt og flott. Ah, mine damer og herrer, min gode venn og kollega Atle Antonsen. Vi går til konfirmasjonen. Neida, dette er ikke den lesbiske presten. Det er konfirmantene selv. Men Atle klarte faktisk å bli russepresident, og det skjønner vi jo ikke en dritt av når vi ser dette bildet. Det er jo helt tydelig at det denne mannen ønsker seg mest her i verden, er en kjønnsskiftoperasjon. Han har begynt, faktisk. Det mange ikke vet er at mor til Atle egentlig ønsket seg en liten datter, og det kom til uttrykk når Atle var liten. Her ser vi lille Atle Bass i ferd med å ta julebaksten i for babydoll og kyse. Det er jo moren til Atle som i sin tid sendte meg disse bildene, og jeg skal jo være såpass ærlig at når jeg så dette bildet for første gang, da var det fest på mitt kontor. Og dere kan jo da selv tenke dere hvordan jeg hadde det når jeg bladde opp et album fra 3 år etterpå og fant dette bildet. Det har ikke skjedd en dritt! Det er sånn vi tar bildet hos Antonsens. Det eneste som har skjedd er at familien Antonsen har fått seg kaffetrakter, for det her bildet kommet opp noen filter på veggen der. La oss se på dette. Først lille Atle Bass, og så 3 år senere. Mine damer og herrer, Atle Antonsen. Og tusen takk for oss! Takk for oss, ja. Det var gøy. Sånn, da går vi i bryllup. Da er det bryllup. Sånn, da skal vi ta oss Svettesen. Fy faen. Det var det, vet du. Jeg burde hatt en annen skjorte til bryllupet. Har du ikke noen annen skjorte? Jeg har ikke det. Vil du låne denne? Nei! Jeg vil ikke det. Jeg vil ha det. Få lukte. Det er såpass. Ja, det er såpass. Ja, det begynner å komme nå. Bra. Men det er sånn folk kjenner meg. Hvordan er det? Er folk på Tinder nå, eller? Ja. Ja, du er det. Hvor søker du på? Hva er sånn innenfor? Hvor gammel er du? 23, og så søker du fra? 16 til 18. Ikke bra, han blir jo arrestert senere i kveld. Hvor høyt opp du søker høyere enn 18? Du søker ikke 100, ikke sant? Ja, det kan hende det også. Det kan hende det også, ja. Da blir bestemutteren glad i hvert fall. Hun er på Tinder nå.
Hun er 99 år, bestemutteren blir 100 år i desember. Noe av det hun synes er mest stress med å bli 100 er at nå må hun begynne å juge på alderen på Tinder. Den går ikke høyere. Hun er en av de kuleste damene jeg vet om, da. Bestemutteren er fantastisk. Hun blir 99 år, hun går på jazzballett 2 ganger i uka. Akkurat kjøpt seg en ny bil. Ja, det er ikke gøy, 99 år og helt ny bil. Da er du optimist. Ellers har det vært en jævlig bra selger. Frue, den bilen her, den kommer du til å ha til du dør. Hun er utrolig kul, altså. Herregud, hun er en av de hippeste damene, vet du. Hun er på Twitter. Jeg vet ikke, leste du om hun er bestemor som ble tatt med kokain i Ecuador? Det er ikke hun, altså. Men når bestemutteren leste det, så skrev hun på Twitter: når bestemor blir tatt med kokain i Ecuador, hashtag den følelsen. Jeg vet ikke hvor jeg skal gjøre av meg. Nå må vi ikke stresse. Nei. Fordi vi blir litt... Jeg... Ja, vi blir litt stresset når det kommer publikum, så blir det sånn... Og det må vi pappa at vi prøver å la være. Det må vi ikke gjøre. Lytte. Lytte til... Hverandre. Ja. Sånn? For da kommer vi på gøye ting. Ikke liksom jag og stress. Det gjør ikke noe om det er stille i 2 sekunder. Helt enig. Ok? Mhm. Var det et sånn riktig svar? Å, tisset jeg litt på det. Jeg blir sånn umiddelbart flau av den saken om FRP og Hadia Tajik. Når alle i FRP, eller voksen foreldregenerasjonen, snakker om liking på sånn der... Les hvordan de skriver det. Det var kanskje litt dumt av han å like den saken. Altså, man skal ikke like av hva som helst. Altså, de liksom, du hører at de har lært seg å like. Og så sier liksom aktuelt på den gang sånn... Men burde han ha liket så mye? Altså, og jeg blir bare så mer og mer flere sånn, ikke si like, ikke si like. Og det er så, det er nesten som du har shot. Kunk på like på NRK for tiden, for det er sånn... Da man liket og hashtagget det med... Men altså, jeg tenker at den generasjonen, det er jo min fars generasjon også. Ja. Og min far er mer der hvor man skal være. Altså, Erik Tønne er mer der man skal være i den alderen. For han sier, Lisa, nå har jeg prøvd å senke MSS. Han er søt. Så i dag har han sendt 4 MSS til seg selv. Og så sier han, har du sendt meg bildet? Og jeg bare, ja, hva er det bildet av? Meg? Nei, det er nok ikke jeg som har sendt deg bildet av deg, pappa. Det er du. Å, det er helt nydelig. Men da skal vi over i dumme folk, fordi... Det er en fantastisk nyhet i dag, ja. Og det er jo den politihunden som har bittet skulderen på en 7-åring. Bittet en bit av skulderen. Ja. Jeg vet ikke om hun, 7-åringen, synes det er en fantastisk nyhet. Nei, men hun fikk i hvert fall, hun ble kjendis i VG da. Ja, det er sant. Men, i hvert fall, det som er fantastisk er at nå den politimannen vil ikke avlive den bikkja, fordi han mener den er for verdifull for samfunnet. Og det er så gøy, fordi politimennene ligger jo nede. Altså, det føler jeg litt sånn. Ja. Dere ligger nede. Siden 2011 har ligget nede. Ja. Man kan ikke komme der og si sånn, vet du hva? Hunden er menneskets beste venn. Ja, men det er derfor han... Jeg har vært sammen med Passopp i 5 år. Han har vært igjennom ting med meg, ja. Og vært der hele tiden. Og ikke bare det. Altså, bikkjer dem... Dømmerekka. Ja, det er sånn. Jeg kan komme hjem. Har hatt en dritt dag. Kom meg hjem. Han står der. Slikker meg. På fungen. Han gjør det. Han slikker på fungen. Nei, nei, hold opp. Da er det bare bra fest. It's a passion project right here. Det var så bra. Ikke opplevelse. Du er så flink, Kim. Sånn er det. Har du gjort dette før? Mm-hmm. Du er så øm og kjærlig mot meg. Du gjør det så hard. Du trenger egentlig ikke rett. Du er faktisk på grensen til dunking, dette her. Hvor er det? Nå får jeg mye tiks på scenen, bare for at du...